Det her er kanskje en av verdens mest kjente slange. Dette er den indiske kobraen. Den blir også kalt brilleslange, for den har sånne kjente merker bak på hetta når den reiser seg opp. Den har nervegift og er veldig, veldig giftig. En av verdens giftigste slange. Og står for veldig mange bitt både i India og på Sri Lanka. Veldig kjapp. Og raskt å forsvinne, og som dere ser så har den bare lyst til å stikke av egentlig hele tiden. Hadde du vært tøft å få med på film? Filmen da?